var sjefen min, det var han som sa at jeg var steingalen som skulle gjøre det her. Men vi fikk det til. Og så begynte vi da å jobbe det videre, og så fant vi ut at okay, det var kanskje ikke så dumt. Vi gjør det jo først og fremst for å fremme håndverket. Det er jo liksom det, for å spre budskap om nye ting, vise folk teknikker, hvordan de kan jobbe. Og vi håper at når de som kommer ombord, som gjerne er innenfor tredrenging spesielt, da, får litt nye tips og triks som de kan få med seg. Fikk med litt større båt, en gamle kan, som var ganske tungvint å jobbe med. Og så fikk vi denne her, som er mye enklere. Så nå for eksempel så har vi 180 paller med varer ombord. Alt fra kulepenner til svære titan-dreiebenker. Det har gått kjempefint. Masse folk ombord, og masse kjekke folk som kommer og snakker med oss. Og handler litt selvfølgelig. Tenker sånn, vi hadde Sandane, så hadde vi Molde. Er det fire? Så er vi fire, ja. Ja. Er du sliten? Nei, ikke ennå. Nei, men snakk meg på siste dagen, da ja. Blir det nok litt da. Ja, da er det... Du kommer i Bergen. Ja, da er det finito.